Jeg var nok ved dem først, og vi skilte godt nå når han forfølger. Det var så moderne en overgang, da man har vært i Grønland. En tur, og hvis skiperne var i Evo om å få folk av så satt vi for en tur til Grønland, og så var silt. Så var opplagt. Da fikk der alltid folk. Alle var spent til å slemme silt. Men det var nog ikke samme siltafiskeri som nu er tidskjort og sett det var. Men det var rätt intressant, det var stotte turer og gode turer. Det var gode for tjenest ut i eisen. Da ble silten avvøta, hvor eneste silt, avvøta ved hånd og salt og tunner. Jeg begynte ved Agraborg som avløsere, og i 1923 om Vari. Da var jeg så første fire Fuglafyr og landet i. Så til fronten fra følgen av Vari igjen, da var Havsbrunn godt og vel kom i gang. Og det var spennende å være kommende Fuglafyr av Suttjan, det var ikke her. Så ta landet jeg første fire med Eva i Fuglafyr. Og da var vi ved Agraborg, som var skrasset til Sumpa. Og det var framkommet skip, selv om det var en ombygder løgnebader. Hissans han blomstret opp, det ble jo inne penger som lå etter henne. Det ble jo inne ikke kjøpt, altså. Det var det som sier, det var forhold til skjøva for tjenest. Det var sånn at båtene tar, så jeg finner ta en ut, og hvis det ble negvo i, og det tenkte negvo av, kanskje ikke negvo i båten, og ikke tomme båter, at det skulle ikke gjøre negvo til. Så la jeg minst vi Usborgene, for vi finnes av vekker norra for solskjene. Så jeg knapt et stort Usfjall framafor, og så bakka i, og så var det ikke. Og samma är det en stora dampare. Att jag vill ifrån att göra det. Men så hoarna fiskar vi så av meter stora. Man fick sig inte för att ta in så långt som bara att det var några få.